Museer har tusener av gjenstander i sine samlinger, og alle har sin helt spesielle historie. Men historien er ikke alltid like spennende som denne. La oss først se litt nærmere på revolveren. Revolveren er en snapplåsrevolver. Snapplås er betegnelsen på avfyringsmekanismen. En flintstein slår mot en fengpanne og skaper gnister som antenner kruttet. Kruttet og energien som skapes avfyrer kulen som ligger i kammeret. Denne revolveren har 8 kamre for 8 kuler. Sylinderen med alle kamrene er dreibar, eller revolverende, som det heter. Det er derfor det heter revolver. På siden av revolveren finnes et stempelmerke. Det er signaturen til våpensmed som lagde den. På nært hold ser vi signaturen i form som en hestespore. Hestesporen forteller oss med sikkerhet at den er lagd av den tyske våpensmeden Hans Stoppler. Hans Stoppler bodde i byen Nürnberg og lagde våpen så tidlig som i 1597. Nürnberg i det sentrale Tyskland er kjent for sin våpenproduksjon. Kriger mellom konger og stater raste i Europa. Mest kjent var 30-årskrigen fra 1618 til 1648. Den dansk-norske kongen Christian IV var aktivt med i denne krigen og spilte en sentral rolle fra 1625 til 1629, men han måtte trekke seg ut etter tap mot keiser Ferdinand. Hvordan kom denne revolveren til Norge, og hvorfor? Et annet spor gir oss viktig informasjon. På revolverens kjefte er det satt på et sølvmerke med inngravert akantusdekor og en drueklase, årstallet 1636 og navnet Georg Reichwein. Georg Reichwein, født i byen Magdeburg i Hessen i 1593, ble yrkesmilitær og kjempet i 30-årskrigen på dansk-norsk side. I 1628 reiste Reichwein sammen med flere andre offiserer til Norge for å bygge opp norske hær. Sølvmerket viser årstallet 1636. I dette året ble Reichwein utnevnt til major og kommandør for styrkene på Bergenhus festning. Han gjorde suksess som offiser og gjorde en stor innsats i forsvaret av Norge i krigene mot Sverige i første halvdel av 1600-tallet. Under Hannibal-feiden i 1643 deltok han i flere krigshandlinger mot svenske styrker i grenseområdene. For sin innsats ble Georg Reichwein adlet i 1655. Han fikk da laget et eget våpenskjold som er forbausende likt sølvmerket. Våpenskjoldet vises på et skap som tilhørte sønnen oberst Georg Reichwein, som bodde i Oppland og eide flere gårder hvor Lillehammer ligger i dag. Skapet tilhører også museets samling. I 1657 ble det en ny krig mellom Danmark-Norge og Sverige. Trondheim var i 3 år blitt okkupert av svenske styrker. Georg von Reichwein, som da var blitt adelsmann og generalmajor, ledet en norsk styrke på 3000 mann som gjenerobret Trondheim. Georg von Reichwein dør i Bergen i 1667, og historien om en av Norges viktigste generaler er over. De neste 150 årene er ikke revolveren omtalt i noen kilder, men i 1834 dukker den opp i Oslo. Kjøpmann Taleskau solgte revolveren til universitetets oldsakssamling. Men grunnleggeren av Majøgen, Anders Sandvik, var veldig interessert i våpen. I 1919 ble Majøgen og oldsakssamlingen enige om gjensidig bytte av gjenstander, og slik kom revolveren til Lillehammer og er i dag en av Majøgens mest unike gjenstander.